Leksjon 1. Når vil du diskutere prosjektet? Hei Anna, når vil du diskutere prosjektet? Hva med å planlegge et møte til neste uke? Sikker, det fungerer for meg. Hvilken dag foretrekker du? La oss sikte mot tirsdag. Fungerer det for deg? Tirsdag høres bra ut. Hvilken tid ville være praktisk for deg? Hva med klokken 14? Passer det til timeplanen din? Klokken 14 fungerer for meg. Hvor skal vi ha møte? Vi møtes i konferanserommet. Det er et rolig og passende sted for diskusjoner. Høres bra ut. Bør vi ta med materiale eller dokumenter til møtet? Ja, la oss ta med prosjektnotater, forskningsresultater og relevante dokumenter. Ok, jeg skal sørge for å samle alt nødvendig materiale på forhånd. Flott. Er det noe spesifikt du vil fokusere på under diskusjonen? Jeg tror det ville være nyttig å gjennomgå fremgangen vår og diskutere eventuelle utfordringer vi har møtt. Det er et godt poeng. Vi kan også brainstorme ideer for de neste trinnene. Absolutt. Det er viktig å finne løsninger og holde prosjektet i gang. Jeg er enig. La oss også tildele tid til å tildele oppgaver og sette tidsfrister. Høres ut som en plan. Vi kan bruke møtet til å sikre at alle er på samme side. Perfekt. Jeg vil også utarbeide en liste med spørsmål for å løse eventuelle usikkerheter. Det er en proaktiv tilnærming. Det vil hjelpe oss å ha en fokusert og produktiv diskusjon. Takk, John. Jeg tror grundig forberedelse er nøkkelen til et vellykket møte. Du er velkommen, Anna. Jeg setter pris på ditt engasjement og samarbeid. På samme måte, John. Å jobbe sammen gir oss bedre resultater. Jeg gleder meg til møtet neste uke. Vi sees da, Anna. Ser deg neste uke, John. Ha en flott dag. Du også, Anna. Vi sees neste uke. Leksjon 2. Har du det bra med middag klokken 19? Hei Anna, har du det bra med middag klokken 19? Ja, klokken 19 fungerer for meg. Hvor vil du spise middag? Hva med den nye italienske restauranten i sentrum? Høres bra ut. Jeg har hørt gode ting om pastarettene deres. Perfekt. Jeg reserverer for 2 klokka 19 i morgen. Takk, John. Jeg gleder meg til å prøve restauranten. Meg også. Det skal være en fin kveld å slappe av og nyte god mat. Definitivt. Har du noen kostholdsbegrensninger jeg bør vite om? Nei, jeg er åpen for å prøve forskjellige typer mat. Hva med deg? Jeg har heller ingen spesifikke begrensninger. Jeg er ganske eventyrlysten med mat. Det er flott. Vi kan utforske menyen og prøve noen interessante retter. Absolutt. Det er alltid morsomt å oppdage nye smaker og kulinariske opplevelser. Har du forresten noen preferanser for sitteplasser på restauranten? Jeg foretrekker vanligvis en messe eller et bord ved vinduet hvis mulig. Bemerket. Jeg ber om en messe eller et vindusbord når jeg reserverer. Takk, John. Det ville vært nydelig. Det legger til matopplevelsen. Du er velkommen,
Anna. Jeg vil at middagen vår skal være hyggelig og behagelig. Jeg setter pris på det, John. Det er de små detaljene som gjør en forskjell. Egentlig, er det noe spesielt du gleder deg til å prøve på restauranten? Jeg har hørt at deres hjemmelagde tiramisu er eksepsjonell. Kanskje jeg sparer plass til dessert. Tiramisu høres deilig ut. Jeg skal huske på det også. Noen andre planer for kvelden? Etter middagen tenkte jeg at vi kunne ta en spasertur i parken i nærheten. Det er ganske naturskjønt. Det er en god idé. Det vil være en fin måte å slappe av og fordøye måltidet vårt. Jeg er glad du liker ideen. Naturen gir alltid en følelse av ro. Absolutt. Jeg liker å tilbringe tid utendørs, spesielt etter et godt måltid. Det høres ut som om vi har planlagt en fantastisk kveld. Jeg gleder meg til det. Jeg også, Anna. Det kommer til å bli en minneverdig kveld. Vi sees i morgen klokka 19. Ser deg i morgen, John. Gleder meg til middagen vår og rusle i parken. Leksjon 3. Når er den beste tiden å shoppe? Hei, Anna. Når er den beste tiden å shoppe? Det kommer an på hva du ønsker å kjøpe. Snakker du om dagligvarer eller klær? Jeg tenkte mer på å handle klær. Er det en bestemt tid som er bedre? Vanligvis er hverdager mindre overfylte, så du kan ha mer plass til å bla gjennom og prøve klær. Det gir mening. Å unngå helgens rush høres ut som en god plan. Noen spesifikk dag? Mandag eller tirsdag morgen er vanligvis mindre opptatt sammenlignet med senere i uken. Godt å vite. Det skal jeg huske på når jeg planlegger shoppingturen min. Hva med salg? Hvis du leter etter salg, er det best å gå i slutten av sesongen eller feriesalgsperioder. Jeg markerer kalenderen min for de gangene. Er det noen andre faktorer å vurdere? En annen faktor å vurdere er været. Shopping under ekstreme værforhold kan påvirke opplevelsen din. Det er et godt poeng. Jeg skal sjekke værmeldingen før jeg drar ut. Noen tips for effektiv shopping? Det er nyttig å ha en liste over hva du trenger og sette et budsjett for å holde fokus og unngå overforbruk. Jeg lager en liste og holder meg til budsjettet mitt. Takk for råd, Anna. Noen andre tips? Kle deg komfortabelt og bruk sko som er enkle å ta av og på når du prøver på klær. Komfort er nøkkelen. Jeg bruker passende klær og sko for en jevnere shoppingopplevelse. Noe annet? Ikke glem å sammenligne priser og kvalitet før du kjøper. Det er viktig å få best mulig verdi for pengene dine. Jeg vil definitivt ta meg tid til å sammenligne og ta informerte beslutninger. Takk for påminnelsen, Anna. Du er velkommen, John. Shopping kan være hyggelig når du er forberedt. Ha en vellykket shoppingtur. Takk, Anna. Jeg setter pris på hjelpen din. Jeg skal få mest mulig ut av shoppingutflukten min. Leksjon 4. Foretrekker du å jobbe på et åpent kontor eller et stille sted? Hei, Anna. Foretrekker du å jobbe på et åpent kontor eller et rolig sted? Personlig foretrekker jeg å jobbe i et stille rom. Det hjelper meg å konsentrere meg bedre. Hva med deg? Jeg kan forstå det. Jeg foretrekker faktisk å jobbe på et åpent kontor.
Jeg liker energi og samarbeid. Det er interessant. Jeg kan se hvordan det sosiale miljøet kan være motiverende for noen mennesker. Definitivt. Jeg opplever at det å være rundt andre hjelper meg å holde meg fokusert og engasjert. Jeg antar at det avhenger av våre individuelle arbeidsstiler og preferanser. Absolutt. Vi har alle forskjellige måter å være produktive på. Hva liker du spesielt med stille rom? I et stille rom synes jeg det er lettere å konsentrere meg uten distraksjoner eller støy. Det hjelper meg å tenke dypt. Jeg kan se hvordan det vil være gunstig for visse oppgaver som krever intens fokus. Ja, nøyaktig. Noen ganger trenger jeg et rolig og fredelig miljø for å gjøre mitt beste arbeid. På den annen side liker jeg susen og samspillet på et åpent kontor. Det vekker kreativitet for meg. Det er interessant hvordan forskjellige miljøer kan ha så kontrasterende effekter på mennesker. Det er det. Og jeg tror det er viktig for arbeidsplasser å tilby en rekke rom for å imøtekomme forskjellige preferanser. Jeg er enig. Å ha alternativer lar ansatte velge hva som fungerer best for dem og deres oppgaver. Absolutt. Det fremmer fleksibilitet og en følelse av autonomi i arbeidsmiljøet. Så i en ideell situasjon vil en arbeidsplass ha en god balanse mellom åpne og stille rom. Ja, det ville være ideelt. Det vil imøtekomme forskjellige arbeidsstiler og skape en harmonisk atmosfære. Det virker som et rettferdig kompromiss. Hver enkelt kan velge hvor de føler seg mest produktive. Nøyaktig. Det handler om å finne den rette balansen mellom samarbeid og individuelt fokus. Det er interessant å høre ditt perspektiv på dette emnet, John. På samme måte, Anna. Det er alltid fascinerende å lære om forskjellige arbeidspreferanser og erfaringer. Absolutt. Våre unike preferanser former hvordan vi nærmer oss arbeidet vårt og bidrar til den generelle produktiviteten. Godt sagt, Anna. Våre forskjeller kan være en styrke når vi omfavner og respekterer dem. Jeg kunne ikke vært mer enig, John. Det handler om å finne det som fungerer best for oss som enkeltpersoner og som team. Leksjon 5. Kan vi planlegge møte til neste uke? Hei, Anna. Kan vi planlegge møte til neste uke? Sikker. La oss finne en dag som fungerer for oss begge. Hva med onsdag? Fungerer det for deg? Onsdag høres bra ut. Hvilken tid ville være praktisk? Hva med 10:00? Passer det til timeplanen din? 10:00 fungerer for meg. Hvor skal vi ha møte? Vi møtes i konferanserommet. Det er et romslig og komfortabelt rom for diskusjoner. Høres bra ut. Skal vi sende ut en møteinvitasjon til andre også? Ja, la oss invitere teammedlemmene som trenger å være en del av diskusjonen. Greit. Jeg skal utarbeide møteinvitasjonen og inkludere dagsordenen. Det er flott. Det vil hjelpe oss å holde fokus og få mest mulig ut av tiden vår. Takk, John. Samarbeid og tidlig kommunikasjon er nøkkelen til produktive møter. Du er velkommen, Anna. Jeg setter pris på oppmerksomheten din på detaljer og organisering. På samme måte, John. Å jobbe effektivt sammen hjelper oss med å nå våre mål. Er det noe spesifikt du ønsker å dekke i møteagendaen?
Jeg tror det ville være nyttig å gjennomgå prosjektets tidslinje og diskutere eventuelle veisperringer. Godt poeng. Vi kan også avsette tid til idédugnad om løsninger og tildele oppgaver. Absolutt. Det er viktig å holde prosjektet på sporet og sikre at alle er på samme side. Jeg er helt enig. La oss også gi rom for spørsmål eller bekymringer teammedlemmer måtte ha. Det er en god idé. Å håndtere eventuelle usikkerheter vil hjelpe oss med å komme videre jevnt. Flott. Jeg vil sørge for å komme forberedt med relevant materiale eller oppdateringer. Takk, John. Forberedelse og aktiv deltakelse er avgjørende for vellykkede møter. Du er velkommen, Anna. Jeg tror på kraften i et effektivt samarbeid. På samme måte, John. Sammen kan vi oppnå gode resultater for prosjektet. Jeg gleder meg til møtet neste uke. Vi sees da, Anna. Ser deg neste uke, John. Ha en produktiv dag frem til da. Leksjon 6. Når vil du dra til stranden? Hei, Anna. Når vil du dra til stranden? Jeg tenker i helgen. Hva med deg? Denne helgen funker også for meg. Hvilken dag foretrekker du? Lørdag høres bra ut. Værmeldingen ser solrik ut. Lørdag er det da. Når skal vi møtes? Hva med rundt klokka 10? På den måten kan vi unngå middagsvarmen. Det høres ut som en plan. Bør vi ta med noen strandnødvendigheter? Definitivt. Vi bør ta med solkrem, håndklær og litt snacks. Flott idé. Jeg skal også ta med en parasoll for litt skygge. Perfekt. Det er viktig å holde seg beskyttet mot solen. Absolutt. Har du noen preferanser for strandbeliggenheten? Jeg kjenner en fin strand omtrent en time unna. Den har klart vann og myk sand. Det høres fantastisk ut. Kan du dele instruksjonene med meg? Sikker. Jeg sender deg adresse og veibeskrivelse før vi drar. Takk, Anna. Jeg setter pris på hjelpen din med det. Ikke noe problem, John. Det er alltid godt å planlegge fremover. Er det noe annet vi bør huske på for strandturen? Det kan være lurt å ta med litt ekstra klær og skifte fottøy. Godt poeng. Vi kan skifte etter svømming og unngå å få sand i bilen. Nøyaktig. Det gjør turen tilbake mer behagelig. Jeg gleder meg veldig til en avslappende dag på stranden. Jeg også, John. Det blir en fin pause fra vår vanlige rutine. Det er viktig å ta seg tid til å slappe av og nyte naturen. Jeg kunne ikke være mer enig. Det er forfriskende for sinn og kropp. Vel, jeg er glad vi er på samme side. Lørdag klokka 10. La oss få det til å skje. Absolutt. John, det kommer til å bli en fantastisk stranddag. Vi sees da. Vi sees på lørdag, Anna. Kan ikke vente. Leksjon 7. Fullførte du kryssordet? Hei, Anna. Fullførte du kryssordet? Ja, det gjorde jeg. Det tok meg litt tid, men jeg fullførte det endelig. Det er imponerende. Kryssord kan være utfordrende. De tester definitivt ordforrådet og problemløsningsferdighetene dine.
Jeg liker å løse dem også. Fant du noen ledetråder spesielt vanskelige? Det var noen vanskelige, men jeg klarte å finne ut av dem med litt utholdenhet. Det er ånden. Det er tilfredsstillende når du knekker en tøff ledetråd. Absolutt. Det er en flott følelse av prestasjon. Brukte du noen strategier eller teknikker for å løse puslespillet? Ja, jeg begynte med de lettere ledetrådene og jobbet meg gradvis til de vanskeligere. Det er en god tilnærming. Det bidrar til å bygge momentum og selvtillit. Jeg brukte også de kryssende bokstavene for å hjelpe meg med å fylle ut de tomme feltene. Det er en smart strategi. Kryssord har ofte sammenkoblede ledetråder. Ja, det er som å løse et puslespill i et puslespill. Gjorde du kryssordet alene eller sammen med noen andre? Jeg gjorde det på egen hånd denne gangen. Det var en fin måte å slappe av og utfordre meg selv. Å løse gåter kan være en fin måte å slappe av og trene hjernen på. Jeg er helt enig. Det er en morsom og engasjerende mental aktivitet. Foretrekker du kryssord eller andre typer gåter som sudoku? Jeg liker begge deler, men jeg har en liten preferanse for kryssord. Det er interessant hvordan forskjellige mennesker trekkes til forskjellige typer gåter. Ja, alle har sine egne preferanser og styrker. Gratulerer med å fullføre kryssordet, Anna. Takk, John. Det var en givende opplevelse. Kanskje vi kan takle et kryssord sammen neste gang. Det høres ut som en morsom idé. Jeg ville være klar for utfordringen. Flott. Vi kan sette hodene sammen og løse det som et team. Jeg gleder meg til det, John. Det blir en flott hjernerennende aktivitet. Det vil det faktisk. La oss planlegge det for en annen dag. Leksjon 8. Når begynner du å jobbe med det nye prosjektet ditt? Hei, Anna. Når begynner du å jobbe med det nye prosjektet ditt? Jeg begynte faktisk akkurat i går. Det er en spennende mulighet. Det er flott å høre. Hva er tidslinjen for prosjektet? Vi har omtrent 3 måneder på å fullføre det, så det er en anstendig mengde tid. Det skal gi deg nok tid til å planlegge og gjennomføre prosjektet effektivt. Ja, jeg har allerede laget en detaljert prosjektplan med milepæler og tidsfrister. Utmerket. Å ha en veldefinert plan vil holde deg på sporet. Absolutt. Det hjelper meg å holde meg organisert og sikre rettidig fremgang. Er det et bestemt team tildelt prosjektet? Ja, jeg har et team på 4 medlemmer som jobber med meg på dette prosjektet. Det er et team av god størrelse. Samarbeid vil være nøkkelen til suksess. Definitivt. Vi har allerede hatt vårt første teammøte for å diskutere roller og ansvar. Kommunikasjon i teamet er avgjørende for jevn koordinering. Avtalt. Vi har satt opp regelmessige statusoppdateringsmøter for å holde oss på linje. Hva synes du om dette nye prosjektet? Er du spent? Jeg er veldig spent. Det er et utfordrende prosjekt som stemmer overens med mine interesser. Det er fantastisk. Å glede seg over arbeidet gjør det mer tilfredsstillende. Absolutt. Når du brenner for noe, føles det ikke som arbeid. Det er sant. Det er flott at du har en mulighet til å jobbe med noe meningsfylt for deg.
Jeg føler meg heldig som får denne sjansen. Det er også en verdifull læringsopplevelse. Læring og vekst er viktige aspekter av ethvert prosjekt. Definitivt. Jeg gleder meg til å utvide mine ferdigheter og kunnskaper. Er det noe spesifikt du trenger for å komme i gang med prosjektet? Jeg har allerede samlet de nødvendige ressursene og startet foreløpig forskning. Det er proaktivt av deg. Det viser din dedikasjon til prosjektets suksess. Takk, John. Jeg vil være sikker på at vi treffer bakken løpende. Jeg er sikker på at du og teamet ditt vil gjøre en god jobb. Jeg setter pris på din tillit og støtte, John. Du er velkommen, Anna. Jeg er her for å hjelpe hvis du trenger hjelp underveis. Takk, John. Jeg skal huske på det. La oss gjøre dette prosjektet til en suksess sammen. Leksjon 9. Hvordan klarer du å være så tålmodig med barna? Hei, Anna. Hvordan klarer du å være så tålmodig med barna? Vel, det er ikke alltid lett, men jeg prøver mitt beste for å være rolig og forståelsesfull. Det er beundringsverdig. Barn kan være ganske energiske og krevende. De holder meg definitivt på tærne, men jeg minner meg selv om at de bare er barn. Det er sant at de fortsatt lærer og utvikler sine sosiale ferdigheter. Nøyaktig. Tålmodighet er viktig for å hjelpe dem å vokse og lære. Har du noen spesifikke strategier eller teknikker du bruker? En ting jeg gjør er å puste dypt og telle til 10 når jeg føler meg overveldet. Det er en fin måte å gjenvinne roen og unngå å reagere impulsivt. Det hjelper meg å svare mer gjennomtenkt og positivt på deres oppførsel. Er det noen aktiviteter eller tilnærminger du synes er spesielt effektive? Å engasjere dem i morsomme og pedagogiske aktiviteter hjelper til med å kanalisere energien deres positivt. Det er en smart tilnærming. Å holde dem engasjert kan forhindre kjedsomhet og dårlig oppførsel. Ja, og jeg prøver også å sette klare forventninger og grenser. Å etablere grenser hjelper dem å forstå hva som er akseptabel oppførsel. Definitivt. Konsistens og tidlig kommunikasjon er nøkkelen. Hvordan håndterer du situasjoner når de er vanskelige eller tester tålmodigheten din? Jeg prøver å være rolig og adressere oppførselen mens jeg legger vekt på empati og forståelse. Det er en medfølende tilnærming. Det lærer dem empati også. Ja, jeg tror på å modellere oppførselen jeg vil se i dem. Det høres ut som om du har en god balanse mellom tålmodighet og fasthet. Jeg streber etter å finne den balansen. Det er en læringsprosess for både barna og meg. Jeg er sikker på at de setter pris på tålmodigheten og veiledningen din. Takk, John. Det er givende å se dem vokse og utvikle seg. Det krever en spesiell person å jobbe med barn og være tålmodig. Jeg liker virkelig å være rundt barna og være vitne til deres fremgang. Du gjør en fantastisk jobb, Anna. Fortsett det flotte arbeidet. Takk for dine hyggelige ord, John. Jeg setter pris på støtten din. Du er velkommen, Anna. Det er velfortjent. Leksjon 10. Hva er din mening om å pusse opp stuen? Hei, Anna. Hva er din mening om å pusse opp stuen? Jeg synes det er en god idé. Stuen vår kunne bruke et friskt utseende. Jeg er enig.
Det føles litt utdatert og kan trenge litt revitalisering. Hva slags endringer tenker du på å gjøre? Jeg tenkte å male veggene på nytt og få nye møbler. Det høres ut som en god start. Hvilket fargevalg vurderer du? Jeg tenkte å gå for en mer moderne og nøytral fargepalett. Nøytrale kan skape en beroligende og allsidig atmosfære. Nøyaktig. Det vil også gjøre det lettere å bytte opp innredningen i fremtiden. Jeg liker ideen om å ha fleksibilitet med innredningen. Hva med møblene? Noen spesifikk stil eller materiale i tankene? Jeg foretrekker en blanding av komfort og stil. Kanskje noe med rennende linjer. Det høres ut som en god balanse. Vi ønsker at det skal være både innbydende og visuelt tiltalende. Avtalt. Det er viktig å ha møbler som vi liker å bruke tid på. Vi bør også vurdere utformingen av rommet. Noen tanker om det? Jeg tror vi kan eksperimentere med forskjellige ordninger for å optimalisere plassen. Det er en god idé. Vi kan prøve noen få alternativer og se hva som fungerer best. Og ikke glem belysningen. Det kan utgjøre en stor forskjell i stemningen. Du har rett. Vi bør utforske forskjellige lysarmaturer for å forbedre stemningen. Vi kan også legge til noen dekorative elementer som kunstverk eller planter. Jeg elsker ideen om å innlemme naturlige elementer som planter. De gir et forfriskende preg og gir liv til rommet. Jeg er glad vi begge er med på å pusse opp stuen. Det er spennende å se for seg transformasjonen og skape et rom som gjenspeiler stilen vår. Definitivt. Det vil gjøre stuen vår morsommere for oss og våre gjester. Jeg gleder meg til å komme i gang med dette prosjektet. Det blir en morsom og kreativ innsats. Avtalt. La oss begynne å forske og samle ideer for å bringe vår visjon ut i livet. Høres ut som en plan, John. Jeg gleder meg til vår makeover i stuen. Leksjon 11. Hva er din preferanse? Tidlig eller sent på dagen? Hei Anna, hva er din preferanse? Tidlig eller sent på dagen? Jeg er mer en morgenperson, så jeg foretrekker tidlig på dagen. Jeg skjønner. Tidlig morgen kan være ganske fredelig og forfriskende. Ja, jeg liker stillheten og følelsen av å starte dagen med en frisk skifer. Det er et fint perspektiv. Tidlig morgen kan gi en positiv tone for dagen. De gir meg en følelse av produktivitet og lar meg takle oppgaver med fokus. Jeg kan se hvordan det kan være gunstig. Hva pleier du å gjøre om morgenen? Jeg liker å starte med litt lett trening eller strekk for å vekke kroppen min. Trening er en fin måte å gi deg energi for dagen fremover. Etter det liker jeg å spise en næringsrik frokost for å gi næring til kropp og sinn. Frokost er virkelig et viktig måltid. Det gir den nødvendige energien. Absolutt. Det hjelper meg å holde fokus og opprettholde energinivået mitt. Har du noen spesielle morgenritualer eller rutiner du følger? Jeg liker å bruke noen minutter på å journalføre eller praktisere takknemlighet om morgenen. Det er en fin måte å dyrke et positivt tankesett tidlig på dagen. Ja, det hjelper meg å sette mine intensjoner og sette pris på de små tingene i livet. Det er fantastisk, Anna. Det høres ut som om du har en godt avrundet morgenrutine.
Takk, John. Det er noe jeg har utviklet over tid og synes er gunstig. På den annen side er jeg mer en nattugle. Jeg foretrekker sent på dagen. Sene kvelder kan også være ganske fredelige. Hva liker du med dem? Jeg liker følelsen av ro og muligheten til å slappe av etter en travel dag. Det kan være en flott tid for avslapping og egenomsorgsaktiviteter. Nøyaktig. Jeg bruker ofte kveldene mine på å lese, høre på musikk eller se på en film. Det er gode måter å slappe av og nyte litt fritid. Jeg opplever at jeg er mer kreativ og fokusert i sene timer også. Det er interessant hvordan forskjellige mennesker har forskjellige energinivåer til forskjellige tider. Ja, vi har alle våre egne naturlige rytmer og preferanser. Det er det som gjør oss unike. Våre preferanser former våre daglige rutiner. Absolutt. Å omfavne våre egne preferanser kan føre til en mer tilfredsstillende livsstil. Enten det er tidlig morgen eller sen kveld, er det viktig å finne ut hva som fungerer for oss. Jeg kunne ikke vært mer enig, Anna. Det handler om å finne vår egen balanse og rytme. Godt sagt, John. Våre preferanser veileder oss i å skape våre egne daglige opplevelser. Det har vært flott å diskutere preferansene våre. Det er interessant å lære om hverandre. Jeg er enig, John. Det er alltid hyggelig å ha disse samtalene og få ny innsikt. Egentlig. La oss fortsette å omfavne våre preferanser og få mest mulig ut av hver dag. Absolutt. John, her er for å finne glede i våre foretrukne tider på dagen. Leksjon 12. Hvor jobber du? Hei, Anna. Hvor jobber du? Jeg jobber i et programvareutviklingsselskap i sentrum. Det er flott. Hvordan liker du arbeidsplassen din? Jeg liker det virkelig. Kontoret har et moderne og levende miljø. Det høres fint ut. Er det et stort selskap? Ja, det er et anstendig selskap med rundt 200 ansatte. Har du en bestemt rolle eller stilling der? Ja, jeg er programvareingeniør. Jeg jobber med å utvikle nye applikasjoner. Det er imponerende. Det må være spennende å jobbe i teknologibransjen. Det er det definitivt. Teknologien er i stadig utvikling, og det er alltid noe nytt å lære. Jeg kan forestille meg. Har du et tett sammensveiset team du jobber med? Ja, jeg er en del av et utviklingsteam bestående av 6 medlemmer. Teamarbeid er viktig for vellykkede prosjekter. Hvordan er arbeidskulturen der? Arbeidskulturen er samarbeidende og støttende. Det fremmer innovasjon og vekst. Det er fantastisk. Det er viktig å ha et positivt arbeidsmiljø. Jeg kunne ikke være mer enig. Det utgjør en betydelig forskjell i arbeidsglede. Er det noen fordeler som du setter spesielt pris på? Vi har fleksible arbeidstider og muligheter for faglig utvikling. Fleksibel arbeidstid kan være en verdifull fordel. Det gir balanse mellom arbeid og privatliv. Absolutt. Det lar meg styre tiden min effektivt og forfølge personlige interesser. Det er flott å høre. Hvordan er pendlingen til arbeidsplassen din? Det tar meg omtrent 30 minutter å pendle med offentlig transport.
Det er ikke verst i det hele tatt. Det er praktisk å ha offentlig transport i nærheten. Ja, det sparer meg fra bryet med å kjøre og finne parkering. Har du noen favorittsteder eller fasiliteter i nærheten av arbeidsplassen din? Det er flere kaféer og restauranter innen gangavstand, noe som er fint. Det er alltid praktisk å ha muligheter for å ta en rask matbit eller kaffe. Definitivt. Det gir bekvemmelighet og variasjon til arbeidsdagen. Alt i alt høres det ut som om du har en flott arbeidsplass, Anna. Jeg føler meg heldig som er en del av et så positivt og dynamisk arbeidsmiljø. Det er fantastisk. Å nyte arbeidet ditt gjør en stor forskjell i din generelle lykke. Absolutt. Jeg tror at å finne oppfyllelse i arbeidet vårt er nøkkelen til et balansert liv. Jeg er glad for å høre at du er fornøyd med arbeidsplassen din. Fortsett det flotte arbeidet. Takk, John. Jeg setter pris på dine hyggelige ord, oppmuntring. Leksjon 13. Vil du gjøre noe hagearbeid i morgen? Hei, Anna. Vil du gjøre noe hagearbeid i morgen? Ja, jeg planlegger å tilbringe litt tid i hagen. Det høres nydelig ut. Hva gjør du vanligvis når du hager? Jeg liker å plante blomster, beskjære og ta vare på plantene. Det må være tilfredsstillende å se hagen din blomstre og blomstre. Absolutt. Det er givende å være vitne til fruktene av arbeidet mitt. Har du noen spesifikke planter eller blomster i tankene for i morgen? Jeg tenker på å legge til noen fargerike ettårige planter for å lyse opp hagen. Det er en god idé. Det vil gi et levende preg på den generelle atmosfæren. Jeg trenger også å trimme hekkene og luke blomsterbedene. Det er viktig å opprettholde hagens ryddighet. Det holder alt ryddig. Ja, regelmessig vedlikehold hjelper plantene til å trives og forhindrer gjengroing. Har du noen favoritthageverktøy du bruker? Jeg stoler på et solid par hagehansker, beskjæringssaks og en sparkel. Dette er viktige verktøy for enhver gartner. Sikkerhet og presisjon er viktig. Absolutt. De gjør hagearbeidsoppgavene enklere og mer effektive. Har du noen tips eller råd til noen som starter en hage? Start i det små og velg planter som passer for ditt klima og jord. Det er en praktisk tilnærming. Det er viktig å ta hensyn til miljøet. Ikke glem å vanne plantene regelmessig og gi riktig sollys. Vann og sollys er avgjørende for plantenes vekst og helse. Ja, de spiller en avgjørende rolle i deres generelle velvære. Synes du hagearbeid er avslappende eller mer av en fysisk aktivitet? Det er litt av begge deler. Det er fysisk engasjerende, men det er også terapeutisk og beroligende. Det er en flott kombinasjon. Det er en måte å få kontakt med naturen og avstresse. Absolutt. Å være utendørs, omgitt av grøntområder, er forringende. Jeg kan se hvorfor hagearbeid er en så populær hobby. Det har mange fordeler. Ja, det er en fantastisk måte å pleie og skape noe vakkert. Vel, jeg håper du får en produktiv og hyggelig tid i hagen i morgen, Anna. Takk, John. Jeg gleder meg til det. Naturen har en måte å bringe glede på. Jeg kunne ikke være mer enig. Kos deg med hagearbeidet, Anna.
Leksjon 14. Kan vi sikte på et lunsjmøte? Hei Anna, kan vi sikte på et lunsjmøte? Sikker. Et lunsjmøte høres bra ut. Hva klokka tenkte du? Hva med å møtes rundt 12:30? Det fungerer for meg. Har du et sted i tankene for møtet? Det er en ny kafé i sentrum som jeg har hørt gode ting om. Vil du prøve det? Høres bra ut. Jeg er alltid opptatt av å prøve nye steder. Hva heter kaféen? Det heter The Daily Grind. De har en rekke alternativer på menyen. Perfekt. Jeg skal sjekke ut menyen deres på nettet og se hva de tilbyr. Flott. Vi planlegger å møtes der klokken 12:30 i morgen. Høres ut som en plan. Jeg merker det i kalenderen min. Er det noe spesifikt du ønsker å diskutere under møtet? Jeg ønsket å gå gjennom fremdriften i vårt nåværende prosjekt og diskutere eventuelle utfordringer vi står overfor. Det er et viktig tema. Vi kan brainstorme løsninger og lage en plan fremover. Nøyaktig. Det er viktig å holde seg på sporet og løse eventuelle problemer når de oppstår. Jeg ønsket også å få innspill til den kommende klientpresentasjonen. Jeg vil gjerne komme med mine innspill og forslag. Samarbeid er nøkkelen i slike situasjoner. Jeg setter pris på innspillene dine. Det er alltid nyttig å ha forskjellige perspektiver. På samme måte, John. Jeg setter pris på innsikten din også. Er det noe annet du vil legge til på dagsordenen for møtet vårt? Jeg kan ikke tenke på noe annet for øyeblikket, men hvis noe dukker opp, skal jeg gi deg beskjed. Høres bra ut. Vi kan alltid justere dagsordenen om nødvendig. Avtalt. Fleksibilitet er viktig i diskusjonene våre. Jeg gleder meg til lunsjmøtet vårt i morgen, Anna. Jeg også, John. Det blir et produktivt og hyggelig møte. Vi sees på The Daily Grind i morgen klokka 12:30, Anna. Vi sees der, John. Ha en flott dag til da. Leksjon 15. Vil du ta en yogakurs denne uken? Hei Anna, vil du ta en yogakurs denne uken? Ja, jeg planlegger å delta på en yogakurs. Jeg synes det er veldig gunstig. Det er flott. Hvilken dag og tid tenker du på? Jeg pleier å gå på onsdager, men jeg har åpent for andre dager også. Onsdager jobber også for meg. Kan jeg bli med deg? Ikke i det hele tatt. Det ville være flott å ha en yogakompis. Har du et favoritt-yogastudio eller instruktør? Det er et studio i nærheten som heter Zen Yoga, som jeg virkelig liker. Jeg har hørt gode ting om det. Hvilken type yoga lærer de? De tilbyr en rekke stiler, men jeg deltar vanligvis på vinyasa-klassene. Vinyasa høres interessant ut. Hva gjør det forskjellig fra andre stiler? Vinyasa er en dynamisk flyt der bevegelser synkroniseres med pusten. Det høres utfordrende, oppkvikkende ut. Jeg er spent på å prøve det. Det er en fin måte å bygge styrke, fleksibilitet og fokus på. Er det noe jeg bør vite eller ta med til klassen? Bare bruk behagelige klær og ta med en yogamatte hvis du har en. Jeg skal sørge for å ta med min. Vil det være behov for ekstra rekvisitter?
Studioet gir alle nødvendige rekvisitter som blokker og stropper. Det er praktisk. Jeg setter pris på studioer som tilbyr disse. Det gjør det definitivt lettere, spesielt for nybegynnere. Apropos nybegynnere, er klassen egnet for alle nivåer? Ja, Vinyasa-klassene på Zen Yoga er designet for alle erfaringsnivåer. Det er betryggende. Jeg er fortsatt relativt ny på yoga, så det er godt å vite. Ikke bekymre deg, John. Yoga er en personlig reise, og alle begynner et sted. Takk for oppmuntringen, Anna. Jeg setter pris på det. Ikke noe problem, John. Vi vil støtte hverandre i yogapraksisen vår. Jeg gleder meg veldig til å delta på yogatimene sammen med deg. På samme måte, John. Det er alltid hyggelig å dele positive erfaringer med venner. Det er en fin måte å holde seg aktiv og ta vare på vårt velvære. Absolutt. Yoga har både fysiske og mentale fordeler. Vel, la oss lage en plan for å delta på Vinyasa-klassen på Zen Yoga denne onsdagen. Høres ut som en plan, John. Jeg ser deg der. Namaste. Namaste, Anna. Ser frem til det. Leksjon 16. Vil du gå på kino i kveld? Hei, Anna. Vil du gå på kino i kveld? Ja, jeg planlegger å se en film i kveld. Har du noen anbefalinger? Det er en ny actionfilm kalt The Guardian, som får gode anmeldelser. Det høres spennende ut. Jeg er klar for en actionfylt film. Hva klokka vises den? Det spilles klokka 19 og 21:30. Hvilken tid fungerer best for deg? Showtime klokken 19 fungerer perfekt. La oss sikte på det. Flott. Skal vi møtes på kino rundt 18:45 for å hente billettene våre? Høres ut som en plan. Vi sees der klokka 18:45. Foretrekker du popcorn eller andre snacks mens du ser på film? Jeg er tilhenger av popcorn, spesielt med en side av nachos. Hva med deg? Jeg liker også popcorn. Det er en klassisk filmsnack. Perfekt. Vi kan ta litt popcorn og nyte filmen sammen. Har du en favorittsjanger av filmer, eller liker du forskjellige sjangre? Jeg liker en rekke sjangre, men jeg er spesielt glad i thrillere og komedier. Det er en god blanding. Det er alltid hyggelig å ha litt spenning og latter. Jeg er enig. Det holder ting interessant og underholdende. Er det noen andre filmer du gleder deg til å se i nær fremtid? Jeg har hørt om en romantisk komedie kalt Love in the City, som virker spennende. Romantiske komedier kan være et morsomt valg. La oss holde øye med det. Definitivt. Vi kan planlegge en ny filmkveld snart. Det høres ut som en plan. Filmkvelder er en fin måte å slappe av og nyte godt selskap. Jeg kunne ikke være mer enig. Det er en fin flukt fra den daglige rutinen. Er det noe annet du vil gjøre før eller etter filmen i kveld? Kanskje vi kan spise middag på den nye italienske restauranten i nærheten etter filmen. Det er en fantastisk idé. Italiensk mat høres deilig ut. Jeg tar en reservasjon for oss for å sikre at vi har et bord. Takk, Anna.
Jeg setter pris på din omtenksomhet. Ikke noe problem, John. Det blir en morsom kveld. Jeg gleder meg til filmkvelden og middagen. Det blir en flott tid. Jeg også, John. La oss gjøre det til en minneverdig kveld. Leksjon 17. Foretrekker du å studere alene eller i en gruppe? Hei Anna, foretrekker du å studere alene eller i en gruppe? Personlig foretrekker jeg å studere alene. Det gjør at jeg kan fokusere bedre. Jeg kan forstå det. Noen ganger er det lettere å konsentrere seg uten distraksjoner. Nøyaktig. Hva med deg, John? Har du en preferanse? Jeg liker faktisk å studere i en gruppe. Det hjelper meg å holde meg motivert og dele ideer. Det er interessant. Gruppestudier kan være gunstig for samarbeid. Ja, å diskutere konsepter og løse problemer sammen kan utdype forståelsen. Jeg kan se fordelene med det. Det er en annen tilnærming til læring. Det er det absolutt. I tillegg kan gruppestudier være morsommere og mindre isolerende. Det er sant. Det kan skape en følelse av kameratskap og støtte. Imidlertid verdsetter jeg også fleksibiliteten og uavhengigheten ved å studere alene. Jeg kan se hvordan det passer til visse læringsstiler og preferanser. Absolutt. Alle har sin egen unike måte å studere effektivt på. Det er viktig å finne ut hva som fungerer best for oss individuelt. Definitivt. Å tilpasse studiemetodene våre til våre personlige behov er nøkkelen. Har du noen gang prøvd en kombinasjon av begge deler, som å studere alene og deretter diskutere med en gruppe? Ja, det har jeg. Det kan være en god balanse, som inkluderer både individuelt fokus og gruppeinteraksjon. Det høres ut som en smart tilnærming. Det maksimerer fordelene med begge metodene. Nøyaktig. Det gir mulighet for personlig refleksjon så vel som samarbeidslæring. Jeg kan prøve det i fremtiden. Det virker som en godt avrundet strategi. Jeg oppfordrer deg til å eksperimentere og finne det som fungerer best for deg, Anna. Takk, John. Jeg setter pris på råd og støtte. Ikke noe problem, Anna. Læring er en reise, og vi oppdager stadig nye metoder. Egentlig. Vi bør omfavne forskjellige tilnærminger og fortsette å vokse. Absolutt. Enten det er å studere alene eller i en gruppe, er målet å utvide kunnskapen vår. Godt sagt, John. La oss fortsette å lære og utforske sammen. Enig, Anna. Det er en livslang jakt. Leksjon 18. Når skal du gå på treningsstudioet? Hei, Anna. Når skal du gå på treningsstudioet? Jeg planlegger å gå på treningsstudioet klokka 18. Hva med deg? Jeg pleier å gå om morgenen. Jeg er der klokka 7. Det er tidlig. Jeg beundrer dedikasjonen din til morgentrening. Takk, Anna. Det hjelper meg å starte dagen på en positiv tone. Jeg kan se appellen. Det må gi deg et utbrudd av energi. Definitivt. Det gir en produktiv tone for resten av dagen. Jeg foretrekker kveldstrening fordi det hjelper meg å slappe av etter jobb. Det gir mening. Det er en fin måte å frigjøre stress fra dagen. Nøyaktig.
I tillegg gir det meg en sjanse til å ha en avslappet morgen. Jeg kan se fordelene med det. Det gjør at du kan slappe av i dagen. Det handler om personlig preferanse og å finne det som fungerer for oss. Absolutt. Vi har hver vår egen rytme og energinivå gjennom dagen. Synes du treningsstudioet er mindre overfylt om morgenen? Ja, det er en av fordelene. Det er vanligvis roligere og mindre overfylt. Det er et pluss. Noen ganger sliter jeg med å finne utstyr om kveldene. Jeg kan forstå det. Det kan være frustrerende når det er overfylt. Men jeg antar at det også kommer an på treningsstudioets topptimer. Det er sant. Noen treningssentre er travlere på forskjellige tider av dagen. Det er godt å kjenne treningsstudioets tidsplan og planlegge deretter. Absolutt. Det bidrar til å unngå skuffelse eller lang ventetid på utstyr. Jeg er glad for at vi har forskjellige treningsrutiner. Vi kan dele våre erfaringer. Det er hyggelig å ha noen å snakke med om kondisjon og treningsrutiner. Definitivt. Vi kan motivere og støtte hverandre på treningsreisene våre. Jeg kunne ikke være mer enig. Sammen kan vi nå våre treningsmål. La oss holde hverandre ansvarlige og gjøre fremskritt sammen. Høres ut som en plan, Anna. La oss knuse treningsøktene våre og holde oss sunne. Jeg er helt inne, John. La oss gjøre fitness til en del av vår daglige rutine. Leksjon 19. Leter du etter sunn eller overbærende mat? Hei, Anna. Leter du etter sunn eller overbærende mat? Jeg er i humør for noe sunt i dag. Hva med deg? Jeg kunne gå for noe overbærende. Jeg har hatt lyst på en deilig godbit. Det er rettferdig. Å unne seg noe velsmakende kan være en fin godbit innimellom. Absolutt. Livet handler om balanse, ikke sant? Definitivt. Så, hvilke sunne alternativer vurderer du? Jeg tenker på en fersk salat fullpakket med fargerike grønnsaker og grillet kylling. Det høres ut som et næringsrikt og tilfredsstillende valg. Og hvilken sunn rett lener du deg mot? Jeg lener meg mot en grønnsaksrør med tofu og brun ris. Det høres deilig ut også. Det er flott å innlemme rikelig med grønnsaker i måltidene våre. Jeg kunne ikke være mer enig. De gir viktige næringsstoffer og fiber. Nå må jeg spørre, hvilken overbærende godbit er du ute etter? Jeg har drømt om en dekadent sjokoladelavakake med en øse vaniljeis. Å, det høres himmelsk ut. Å unne seg en rik dessert kan være så tilfredsstillende. Det kan det virkelig. Noen ganger fortjener vi å behandle oss selv, ikke sant? Absolutt. Livet er for kort til å hoppe over en og annen overbærenhet. Så, hvilken overbærende rett er du fristet av? Jeg kan ikke motstå en saftig burger med alle fikseringene og en side med sprø pommes frites. Det høres appetittvekkende ut. Å unne seg komfortmat kan være så tilfredsstillende. Det kan det virkelig. Det er som en liten smak av lykke på en tallerken. Avtalt. Men det er viktig å finne en balanse og ikke overdrive for ofte. Moderasjon er nøkkelen. Vi kan nyte god mat mens vi fortsatt prioriterer helsen vår. Absolutt. Det handler om å ta bevisste valg mesteparten av tiden.
Vel, det ser ut til at vi har sortert matpreferansene våre. Sunn for deg, overbærende for meg. Det er en perfekt balanse. Vi kan nyte måltidene våre sammen, hver på vår egen smakfulle måte. Det høres ut som en plan, Anna. La oss tilfredsstille sugene våre og nyte maten vår. Jeg er der med deg, John. La oss grave inn og nyte hver bit. Leksjon 20. Kan du hjelpe meg med å fikse sykkelen min? Hei, Anna. Kan du hjelpe meg med å fikse sykkelen min? La oss selvfølgelig ta tak i verktøyene og komme i gang. Takk, Anna. Jeg er ikke veldig dyktig når det gjelder sykkelreparasjoner. Ikke noe problem, John. Jeg er glad for å gi en hånd. Hva ser ut til å være problemet med sykkelen din? Det ser ut til at kjeden har løsnet og må strammes. Jeg skjønner. Det kan skje over tid med regelmessig bruk. Ikke bekymre deg. Det er et vanlig problem. Vi får det fikset på kort tid. Flott. Hvilke verktøy trenger vi for jobben? Vi trenger en skiftenøkkel, et kjedeverktøy og litt smøremiddel til kjeden. La oss samle verktøyene fra garasjen da. Høres ut som en plan. Vi får alt vi trenger på kort tid. Jeg setter pris på hjelpen, Anna. Det er hyggelig å ha noen kunnskapsrike rundt seg. Det er min glede, John. Jeg liker å jobbe på sykler. Har du fikset sykler før? Ja, jeg har hjulpet venner og familie med sykkelreparasjoner tidligere. Det er imponerende. Du er en hendig person å ha rundt deg. Takk, John. Jeg liker å lære nye ferdigheter og hjelpe andre. Jeg er heldig som har deg som venn. La oss få denne sykkelen fikset. Definitivt. Når vi strammer kjedet, vil sykkelen din være god å gå. Jeg gleder meg til å komme tilbake på veien. Det er en stund siden jeg syklet. Det er en fin måte å holde seg aktiv og nyte naturen. Jeg kunne ikke være mer enig. Jeg har savnet følelsen av vinden i ansiktet mitt mens jeg sykler. Det er en frigjørende opplevelse, er det ikke? Absolutt. Det er som et mini-eventyr med hver tur. Vi sørger for at sykkelen din er i toppform for ditt neste eventyr. Jeg setter pris på hjelpen, Anna. Du er den beste. Du er velkommen, John. Det er alltid en glede å hjelpe en venn. La oss begynne å jobbe og fikse denne sykkelen. Takk igjen, Anna. Ikke noe problem, John. La oss gjøre sykkelen din klar for kjøring.